god jul her på Gjøvik. Og hvor er vi nå? Nå er vi med på Skivlanderbrya. Skivlanderens år. Kjører Hamar, Limhamer og Gjøvik. Og så kjører hun til Minnesund og til Varsatt. Jeg har tatt meg medlem i Skivlanders venner. Her på Gjøvik så har vi en gammel båt. Det er den eldste julegaveren som fortsatt er i drift. Jeg har vært både i maskinrommet og på Tolanobrua. Da dro jeg i denne snora som står der. Der. Først da kom det et sted, så ventet jeg i 20 minutter. Da vi nærmes brua på Næs, så ventet vi litt, og så støtte vi en god tann. Da hester hun med, da er det pipa på gamle skivladeren. Og vi skal under brua, for den var så høy at den tok vann i brua. Skivladeren har sunket to ganger, men hvilken årstall?